Jeg heter Maja, og jeg er ganske nysgjerrig på ganske mye. Og akkurat nå så er jeg veldig nysgjerrig på den karen her. Jeg bor i Næresund, og her er det mange som jobber med fiskeoppdrett. Noen jobber på sjøen, noen jobber på brønnbåter, servicebåter, noen jobber på slakteri, og noen jobber på kontor. Kanskje du også kjenner noen som jobber med fiskeoppdrett? Men hva betyr egentlig det? Hva betyr det å jobbe med fiskeoppdrett? Og hvordan kan fisken gå fra det her til det her? Det er jeg ganske nysgjerrig på. Kanskje vi skal finne ut av det? I neste episoden skal jeg følge laksen fra den er en bitte liten laksebaby frem til den slaktes. Jeg skal snakke med noen av de som hver dag jobber for at laksen skal ha det bra, for at vi skal kunne få nok laks å spise. Laksens foreldre kalles stamfisk, og de bor i et eget anlegg. Dette anlegget leverer rogn, altså lakseegg, til settefiskanlegget. Og settefiskanlegget, det er her laksen skal leve de første månedene i livet. Når lakserogna klekkes, så kommer det ut små fiskebabyer. Og fiskebabyene, de kalles yngel, og i starten så bærer de rundt på en plommesekk. Plommesekken, det er yngelens matpakke, og er det laksen spiser de første ukene i livet. Når laksen har lært seg å spise vanlig fiskefôr, så flyttes den over i større kar. Og alt det her skjer i ferskvann, men når laksen blir større, så skal den jo bo i saltvann. Laksen vil litt etter litt endre farge og form, og den vil lære seg å leve i saltvann. Og når den forvandlingen er komplett, så vil den flyttes ut fra settefiskanlegget og ut i sjøen. Der skal fisken bo i en mær, frem til den er ca. 2,5 år gammel, før den slaktes og blir til mat. Hoi! Det var mye informasjon, men ta med ro. Vi tar det steg for steg. Allerede i neste episode så skal vi bli med inn på et settefiskanlegg, og der bor det fiskebabyer.